kauke ned I akkurat det du tilsetter kveitja. Det hadde veldig god innvirkning på gjæringa det kommende døgn. Ja, vi skulle hatt en som bruker litt snus. Vi kan rope bra. Men nå bruker han gjæra kveitja som hun han har ikke sett... Altså her sikkert mange bryggere som kaller det starter, vi kaller det mariaue. Det vil si at vi setter gjæra I en krykke på forhånd og fikk det til å ta seg litt, og så tømmer vi dette her oppi. Man setter tørr oppi. Da setter det I krykke med vørter, eller? Vørter som nedkjølt til, gjerne første vørtere som har mye søtstoff I. Kjølte det ned til 29-30 grader, så hadde du ikke oppi med det samme, så stod det og gikk når du drev av bredja. Så tømde vi mariaue oppi, altså. Ja. Hold oppi! Hoi, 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 hoi!